Han ene ble downa med en gang nå. Han tok meg av den andre. Han kom og skjøt fra sida. Ja, han satt bak den der dassen. Jeg er så drittlei de campene. Skal vi prøve her, eller? Jeg tar airport. Ikke spør meg hvorfor, jeg bare synes de hangaren og sånne greier. Jeg tror vi tar... De lander på Bantin, så jeg lander her. Jeg følger dette. Lander på hangaren og siden her. Kom to stående. Det er noen som lander på huset. Å ja, der er en på meg! Ah, han er bro. Han igjen er bro. Faen. Hvem er blokk? Lighting er bro. Lighting. Å fy faen, du alltid rakk det. De der og der. Skulle rett til gulag. Jeg skulle rett over i peisa, men klarer faen ikke å plukke opp. Har du blades? Jeg har en. Her, jeg har to. Jeg er redd på at de driver og luter resten her inni her, tenker jeg. Er det litt her? Ja. Har de på heartbeat, heartbeat, heartbeat? De er inne, de er inne, de er inne. Sentry guns down! Jeg er rett til dem da. Moving! De er helt i undergrunnen, hvis du vet hvor det er. Ja. Neida, det er de ikke. En er downa, og tatt. Veldig bra. Han andre er der. Han andre er der. Her er det. Ja, da skal jeg lute han der. Jeg trenger ammo. Jeg luter han andre, det er samme ting jeg. Å, jeg ble skutt bakfra. Ja, det tror jeg var en sniper som drev å skjøte. Ja, det var det. Pass på ikke gå for langt vekk, da. Hvis du kommer rundt her til meg på buy station, så kan vi kjøpe UV og få vite hvor de er. Ja. Oi, fuck! Den her, den var bra! Ah. Nei, ikke der. De er på bygget der, er det ikke det? På grønn, blå mark. Skal vi inn og pushe? Og vi pusher de da? De er der. Vi pusher de over. Mountain. Kryss, nå krysser jeg. Oi, faen, han trakk meg som faen. Wow, jeg må trekke. Shit. Dana 1. Bra. Ok, igjen. Hvor er han andre? Jeg ser. Hvor er han andre på her? Jeg ser. Å, Andreas da, begge to. Safe. Sykt. På venstre siden vår. Ja, det er campa. Jeg sier bare Andreas, altså. Tok begge to. Det var helt sjukt. Det var faktisk helt sjukt. Vi får bare plukke opp skuddet deres. Her var Deddy. Ja, Deddy. Vi! Her er det Deddy. Nå stikker vi. Jeg har Deddy. Vi kan egentlig gå opp der, så bare kikke litt ned. Bare sånn der i tilfelle de kommer tilbake. Jeg tenkte å gå opp der. Jeg skal faen ta de. Oi, sniper som ser på meg. Fuck, altså. Ja, nå er vi litt spredd. Jeg ser noen som kommer ned på loadouten. Jeg stand ut. Ah, jeg drepte han igjen. Nå var det samme dude. Han ble sur. Han klikket vel. Han ble sur. Ja. Oi. Hva er det bort? For faen, det er noen som camper oppe på det der jævla huset der. Hvor? Jeg vet ikke hvor det er. Det er der vi dabba i sted, vet du. Det er de der... Der vi skulle kjøpe en loadouten. Jeg kommer opp, ja. Og så har jeg satt på en clay på andre siden av døra. Så hvis det kommer opp noen der, så har jeg de. Ta mark på mappet hvor jeg var, mens jeg resterer. På blå mark.
Hva er du skutt på? Wow, wow. Ja, nei, de er på der, ja. Vent da. Ok, jeg vet han sniper meg, så da er han bare på lite. Hotellet? Ja, hotellet. Herregud. Vent da. Jeg har litt lyst til å knerte han her på andre bygninger. Oi, nå kommer det noe. De skal sikkert få loadouten sin. Vent, vent, vent. Vent her. Nå. Nå. Klar? Der da. Det var klart, da, for å si det. Han har playerbox. Trenger du? Nei, jeg har steady, egentlig. Nei, da kaster vi det her fra oss, for jeg skal ikke være sånn som Alex. Jeg er glad det ligger en lute. Gå bort og ta en bounty, da. Skal vi gjøre det? Ammo-box. Den tar jeg faktisk. Oi! Ja, han gikk på skaven, han gikk på skaven. Skaven. Vi jakta han, da. Banken. Positive ID on the bounty target. Sort them out. 24 meter rett frem. Han er på heartbeat. 15 meter. Han er på toppen av han der. Enemy UAV on the head. Han er low. Han er rett frem. Han er sikkert fast i vinteren. Nå kan hende de gutta på andre siden har hørt det. Ja. Jeg er sikkert oppe på tårna, vet du. Ja, helt sikkert, jeg vet hva faen. Vi hopper ned. Men jeg ser som den er oppe der. Ja, vi hopper ned her. Se, han var på toppen inne på blommet. Camperen? Ja. De kommer nok ikke til å flytte på seg. Det kan jeg nok garantere. Men nå er spørsmålet om de på hotellet er der enda, for hvis de er der, så har jeg lyst til å holde de og ta de. Ja, sant det. Har du fortsatt? Nei, jeg har ikke sett den i det hele tatt. Jeg kan snipe den, skjønner du? Jeg tenkte jeg blir her, jeg siden han hopper ned. Jeg downer han, han ligger der nå. Han gjør det. Det er full krig ved bystationen. Nå ser han også at ringen kommer. Vi skal ta de her. Han har vært der oppe for lenge. Jeg skal ha dem. Det er ikke greit, sånn som de holdt på. Stå der og campe der. Ja, nå så jeg. Der. Den er kutt. Han er der på siden her. Jeg tenker at jeg kommer bare til å stå her. Jeg kommer til å vente til nå hopper jeg. Jeg tror han hopper på siden. Gjorde han ikke det? Ja, han hopper der. Han cracker han, cracker han, cracker han. Han er denne. Han ligger der borte. Jeg traff den igjen. Ja. Ja, han er død. Han er død. Ja, han er død. Den der, ass. Den der fortjenter de faen meg. Jævla rasker de der. Hvor mange skudd har du nå? 60 pluss 196 AR. Ja, for det er noe med. Det var nice å ta opp den sniperen, da. Jeg bare pju, rett ut inn. Men nå, ja, han lutet de spå. Kanskje prøve å pushe de. Ja, her fikk jeg fikk masse AR skudd. Ja. Jeg prøver liksom å lute sånn at jeg har 4000 kroner sånn i tilfelle. Faen, det her er dårlig zone, ass. Men jeg tenkte jeg skulle pushe mot sitteren her nå. Ja, men kanskje ikke inn her. Oi, det er en på meg! Bare kom mot meg. Jeg kan ikke komme mot deg, for han er mellom oss. Oi, han er på andre siden av meg. Han var her. Han var her hos meg. Nei, han er under meg. Nei, han var... Nei, er det ikke det? Nei! Hvem er det? Hvem er det som angriper meg her, da? Lomar. Jeg drepte en her. Jeg har sikkert teamkompis nå.
they survive, they can redeploy. Nei, men i svarte faen, hvordan? Det er 13. Kameraten hans kom inn igjen. Nei, det var ikke han som drepte meg. Jo, jeg drepte han som drepte deg. Var det Kloven? Jeg drepte Kloven og han andre. Rosen. Ok. Ok, greit. Er det godkjent da? Da er det godkjent. Jeg tok bullfloggen min, tror jeg. Du må på taket. Var ikke de på siden? Taket. Fuck, hvis jeg går opp der, så er jeg dev da. Egentlig. Igjen? Jeg kan ikke det. Jeg kan ikke det. Det er jævlig dumt. Jeg blir så eksponert. Mm. Jeg vet ikke hva du burde, men du burde ha kjørt precision nå. Jeg må kjøre precision, tror jeg. Target marked, send it! This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Og så må du passe på bak deg. Impact, no joy. Der er du da. Jeg kan ikke skyte nå, for da blir jeg faen meg bøst. Da ser alle deg. Ja, det er greit her. Sånn er det bruk. Nå fuck, det er ikke du nå da. Ja, de skyter på meg. Når de skyter på meg, så er krysset, de krysset helt åpent, altså. Jeg venter på at det sitter noen inne der ute der. Åja, du gjør det, da. Hvilken bare skal jeg ta nå? Skal jeg ta Ghost, eller skal jeg ta... Rett på deg, jeg lander rett på deg, jeg lander rett på deg. Kjører og kjører. Tok begge to. Tok begge to? Ja. Skal jeg gå ned og ta Ghost, tror jeg? Jeg vet ikke. Her er det gassmasker på meg. Det får jeg ikke gjort, det er nede. Det er masse ting på meg. Kom ned på meg. Ja. Jeg kommer i... lander rett på meg. Jeg går til bad hvis jeg tar... Bare vær opp at det ligger en... ...lowbound eller noe sånt her. Her, kjøp deg self-revive. Her er et skudd også. Skuddboks, det dropper jeg. Men i helvete, jeg klarer ikke å plukke opp riktig. Ja, du hadde ikke trengt å kaste. Du kastet ikke ut skuddboks. Jo. Men nå må vi pushe, Andreas. Nå kan Stona pushe oss. Ja. Vi må pushe ridgen her. Her er kubesett, ja. Her er folk oppe. Jeg vet det er folk. Ja, du har folk nede ved lådaten. Ja, du hører i fighter bort bak her. Ja. De er rett under. Ja, her hører du. Ja, men han dabba til det. Nei. Han er i gassen. Ja, han er pløkt. Han døde. Han døde. Han døde. Ja, da. Jeg skal ta... Ja, vi har de der.
Han ene er der. Han andre er der. Å, der ja. I hvert fall, det er så verre litt bedre. Oi, ja, det er jo sniper. Sniper. Ah, vi kan komme oss ned til bygningene her. Se på meg. Dårlig kjent som faen. Ja, jeg må bare legge litt. Ah. Oi, det er noen som prøver å skyte meg på siden. Ja. Her sitter liksom. Ja. Fy faen, nå har vi cirkelen, Thomas. Ja, vi har det. Og vi kan krabbe opp her, da. Jeg er ikke ghosta, da. Nei, men de må pushe mot meg. Ta, så følg med litt på siden her. De er foran oss. Ja, det skal være folk her. Bak oss, bak oss! Andreas, fuck, han er der! Hvor? Foran der. Markman. Markman. Nice. Pass på at han ikke pusher rundt trucken, så jeg kikk. Han er close. Ja, bra. Og så faen, altså, den... Close? Nei, det var deg. Du kjenner litt jævla drittspill her, da. 38 meter foran oss her, folk. Nå er jeg ikke hardpitt, forresten. Jeg har hardpitt, ja. Pass på at det er folk der, og hvis de får stengt deg inn i denne garasjen her, så er vi fucked. De er på bakkenivå. Jeg tenkte jeg skulle holde ut på den siden her, sånn. Vi kan egentlig kjøre, hvis zona pusher oppover, så kjører vi oppover. Ja. Zone shift. Ah, oh, fuck. Fy faen. Det er folk foran oss. Vi pusher ut her med en gang. Ja. Vi pusher oss. We have a long way to go. Let's move. Vi kan pushe opp her. Folk er under oss. Jeg er på toppen. Ja, jeg må inn i gassen. Fuck. Jeg er fucked. Bra. Bak deg. Der er en fil her. På siden min. Fy faen, nå kommer jeg til å dabbe. Nei, faen, jeg feilet. Å, det er der. De ligger bak der. Jeg har downa han ene. Er du fucking gap? Jeg kommer mot deg. Bare pass på pushen i zona. Du har det her. Nei, det tror jeg ikke, ass. Jo da. Ikke stress, Andreas. Det var klørt så. Å, han er inne. Jeg tar taket. Å, du har zona. Det er en mot en, Andreas. Ja, og han er under meg. Ja, men du har zona. Ta opp litt opp. Der har du. Fuck, altså. Der har du. Ja da, du kan bare stå, ikke hopp ned. Du kan stå på toppen her, du. Han må ut snart. Ja, men hvis han har gassmaske, så vinner han. Ja, kanskje, men... Hopp ned på platået rett under deg, så ikke der, men til venstre. Til venstre, der da. Så kan du gå enda mer på tuppen, der da. Han kommer opp. Bak venten. Eller kanskje han er under deg. Det er bra, du har han. Han, og hoster. Okay. Nei, men du snakker faen da! Det er bra, bare hold ut. Han må jo dø. Skyt den. Nei! Du datt og så det. Det er synd, Andreas. Det var sykt close. Hva er høyde der? Jeg vet ikke. Jeg tror du døde av gassen. Ah, fitt da. Det er utrolig synd. Du var helt... Han står jo i gassen. Det er sykt på. Han klarer jo fanget på denne. Det var synd. Det var dritlås. Litt. Sier her. Jeg ser en dude oppe i luft der. Hvor?